Ok, nå er vi litt i Råde sentrum. Nå skal vi ta rundkjøringen, folkens. Burre! Helt klart! Ja, ja. Å nei, buss, buss, stopp, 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 stopp! Nei, han stopper meg. Ja vel, da må han stoppe for deg. Fy faen, Renate! Har du sett? Åh, nei, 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 nei. Wow. Det er vi rundkjøringen, ja! Og så vi blinker da. Hvor skal vi? Vi skal inn der, den bilen der kjørte inn. Åja. Ja da. Kom igjen! Ja da, dette her er faktisk ganske festlig. Vi blir bra med litt, vi. Ja, det er godt noe. Vi reiser kanskje ikke folk blir så synda. Ja, ja. Travel on, there's one day here and the next day gone. Sometimes you bend, sometimes you stand, sometimes you turn your back to the wind. There's a world outside every darkened door, where blues won't haunt you anymore. Where the brave are free and lovers soar, come ride with me to the distant shore. We won't hesitate to break down the garden gate. There's not much time left